15 kroner timen. Du som er avdelingsleder, la meg begynne der. Du som er avdelingsleder eller en som jobber på en avdeling, på en vanlig avdeling i industri eller sykehus eller, eller sånn, ville du godtatt 15 kroner timen. Hvis du hadde en type pensjon fra før, og du hadde søkt om den jobben du får 15 kroner timen for, hadde du følt at det var riktig? Hadde det vært sammenlignbart med annen type jobbrelatert? Hva ville denne 15 kroner timen ha betydd? Hva ville 15 kroner timen ha betydd i ditt perspektiv, dersom du fra en vanlig ansettelse skulle komme i en situasjon hvor du kunne tjene 15 kroner timen bare for å holde deg litt i gang? Du hadde fått en type psykisk knekk, og din sjanse for å komme tilbake i dine øyne og i andres anbefalinger, så er det, du kan få en jobb på et sted hvor du kan få 15 kroner timen for det du gjør. Uansett hva du gjør, så får du 15 kroner timen. Og vi håper at du liker deg og koser deg, og føler at du kan oppleve mestring. Det er kanskje litt merkelig utfordring jeg gir dere, men dette er altså virkeligheten for de som jobber innenfor grønn omsorg i Sandefjord. Et sted som heter Gnist, og en av flere andre steder som har denne grønn omsorg, og jeg har snakket med individer der over flere år, når jeg har møtt dem, og det er ikke så langt fra meg til dem, så har vi, så har jeg alltid hatt en sånn nysgjerrighet på hva er det dere tjener i timen. For det er jo, man skal sende en søknad, man skal fortelle om sine utfordringer, om sine behov, og du skal få snakke med en avdelingsleder eller en som skal ta og behandle den søknaden din om å få det tilbudet. Mitt anliggende er med lønn, og jeg vil argumentere for at lønnen forteller meg på hvilket nivå jeg befinner meg i samfunnet. Jeg ville kanskje ha sagt ja, det er veldig fristende å komme i gang her og gjøre noe, men kanskje jeg ikke skal ta imot lønn, fordi for meg er det å få 15 kroner timen, mens du i din jobb som avdelingsleder her får kanskje 200-300 kroner timen. Så jeg vil, fordi dette er med å stigmatisere, dette er med å øke forskjellene mellom deg og meg som individer, enten man vil det eller ikke. Og hvis dette er en sånn type symbollønn, hvor jeg har min uføretrygd fra før, så forstår jeg at man ønsker å gi, men da er det nesten bedre å ikke gi med tanke på den symboleffekten, fordi symboleffekt i denne sammenhengen med 15 kroner timen, de hadde økt fra 10 til 15. Den symboleffekten, den er ikke heldig, den er bare uheldig. Fordi symboleffekten med den symbolske lønnen, den forteller meg at jeg hører hjemme i en kategori, ingen som jobber her, bortsett fra klientene som har fått det tilbudet, ingen som jobber her eller andre steder har nedverdiget seg eller akseptert en lønn på 15 kroner timen. Så jeg vil jobbe her
helt på eget initiativ, helt gratis, uten å ta imot lønn. Fordi å ta imot denne lønnen en hån mot hva man skal gjøre med hvordan man skal behandle andre mennesker. Jeg har aldri vært I den situasjonen. Jeg har aldri søkt en sånn jobb. Jeg har aldri ansett det at noen som jobber innenfor denne type helseavdeling skal hjelpe meg videre I livet. Jeg tror jeg oppegående, en god del oppegående nok selv til å kunne forstå min egen situasjon og gjøre, jeg har nok initiativ til at jeg kan gjøre noe for å bedre mine levevilkår. Kanskje ikke praktisk og funksjonelt, men hvordan jeg skal ha det I livet. Men dette gjelder veldig mange andre som jobber og I en sånn type grønn omsorg som dette hvor forskjellene så himla store på du som du som får mer I lønn enn meg. Det jo en sånn type aspekt I dette her, hvor sjefen I hvilken som helst bedrift, han får jo kanskje 10 ganger mer enn en på, som jobber på gulvet. Og denne rangsforskjellen vil jo bli så synlig og så påfallende, at hvis jeg skulle tatt imot de 15 kroner timene, mens de andre får cirka 300 kroner, hva vet jeg, det vil jo være veldig uheldig, både for de som jobbet der, men også for de som mottok dette tilbudet. Nettopp fordi dette bare øker graden og forskjellen, og den som da alltid vil ha det siste ordet, det jo de som har ansvar for det stedet. Ikke hvordan brukerne opplever seg møtt, og det har jo vært en sånn type trend innenfor grønn omsorg som jeg har fått et inntrykk av. Det at de ikke blir egentlig hørt, de har ikke representanter, de har valgt tillitsmenn og kvinner, men ei som jeg kjente som, eller kjenner som tok opp dette med lønn I forbindelse med det å jobbe der, da var det vel lønna 10 kroner, jeg husker ikke, det mange år siden. Så det har økt sakte. Hun kjempet for å øke, hun sto på sitt, mens de andre, tro det eller ei, klientene prøvde å sabotere dette initiativet om å øke lønn. For da var de redd for at tilbudet ville forsvinne. Hvis noen krevde noe mer, så vil kanskje tilbudet forsvinne. Og det noe som så gjennomgående, at man redd for å si fra. Og kommunens helse, dette jo innenfor kommunens helse og oppvekst, eller hva det kanskje innenfor NAV I noen andre kommuner, men så har man altså representanter, brukerrepresentanter, hvis man overhovedet har det, som liksom skal si fra på beina av brukerne, men som brukerne, de opplever det som en trussel, at de har rettigheter. Og jeg har jo arbeidet veldig for å få opp økt brukerbevirkning, men når det ender opp med at dette en trussel som hvis dere krever mer, så kanskje ikke dere skal ha dette tilbudet da. Det ikke sikkert at dette tilbudet kommer til å fortsette hvis dere krever mer. Og den har jeg hørt mange ganger på et dagsenter
her i Sandefjord, optimisten, så hadde man en sånn type giljotin for de som sa fra. Og jeg var jo en som selvfølgelig sa fra. Og da fikk man trusler tilbake i form av kanskje jeg skal la være å gi det tilbudet. Kanskje dette, dere skal bare være glad for i det hele tatt å ha dette tilbudet, og så videre. Så når det kommer til denne lønnen, så vil jo den symbolverdien være veldig nedslående. Det jo ikke noe god symbolikk. Det en negativ symbolikk. Det en symbolikk om at det forskjell på deg som en stakkars klient og meg som jobber her og har ansvar for dette stedet og at du har en jobb å gå til. Det så forstemmende. Og at kommunen, seksjonsleder og de som har ansvar for denne type avdeling innenfor kommunens helsetjenester, det forstemmende at man har mennesker der som ikke skjønner det. Og på toppen av det hele så det også folk som jobber innenfor sånne steder, som heller ikke forstår denne pinlige situasjonen som man befinner seg i. Så når man sier at å, dere så flinke, du så dyktig på det du gjør, altså, og du får det så bra til, det virker da, men den lønnen som mellomting, som de til og med må skatte, da blir det en sånn veldig ovenfra og ned. Da blir det en sånn, jeg ville aldri ha tatt en jobb i en sånn bedrift, hvor man ga symbolen, og jeg fikk 300, og vedkommende fikk 15 kroner timen. Jeg ville aldri ha jobbet der, nettopp fordi min anstendighet og for min forståelse og min respekt for andre mennesker går på helt andre mekanismer enn sånne ting. At folk ufølsomme for det, det forbauser meg sterkt. Så dette var bare et lite innlegg. Folk som jobber i det virker som lykkelige mennesker, og de virker som de stolte av at de kan gå til en jobb, og de har det vel egentlig ganske bra. Så jeg reiser denne saken egentlig på eget initiativ. Jeg har ikke blitt bedt om det, men jeg snakket godt med ei som jobber der, og hun bare sa det at det forstemmende, det skammelig at man har en sånn type holdning og lønn. Lønn med den holdningen, det jo en symbol på hvilken holdning man har til mennesker som sliter med psykiske utfordringer. Uansett så det noe som kommunene bør skjerpe seg veldig sterkt for. De bør ta seg sammen og se på hva vi egentlig holder på med når vi gir folk som har så mange utfordringer, så skal vi gi dem også økonomiske utfordringer, for de har jo veldig lite i sin uføresperson. Flere jo enslige mødre som tar seg av sine forholdsvis små og unge barn. Og det man gjør kanskje alt for å få endene til å møtes. Nå når strøm og alt sånt også blitt, matvarer blitt dyrere, så har man absolutt, det virker som at man ikke har noe empati eller noe innsikt i hvordan det å ha den skoen på. Så jeg tror at det som kommet fram her på en måte nok til å begynne å reflektere over det sånn vi vil ha det? Det sånn vi skal være overfor mennesker? Det den type image på tjenestene vi ønsker å være bekjent av? En slik jobb ville ikke jeg hatt, for det hadde krenket meg når jeg visste at det var noe som krenket
disse klientene som får dette tilbudet. Ok, takk for meg.